gotta get, yeah, gotta get, yeah, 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 yeah. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Yeah. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Hva slags treningsøvelser gjør du for tiden? La oss bare ikke kommentere bryna mine i dag, fordi jeg driver og prøver å lære meg en pen i stedet for Anastasia Deep Brown. Anastasia? Anastasia Deep Brown. Bryna mine får bare være, tenker jeg da. Til dere som spør om under dyna sammen med jordmor, så kommer det rett etter nyttår, så gleder dere til det. Men som dere ser i titelen, så skal denne videoen her handle litt om en trip back to memory lane. Vi alle her har jo vært kid, og jeg tror at de fleste tingene som jeg tar opp nå, kun refererer til kanskje barn på min alder, litt eldre, litt yngre. Noen av disse ideene har jeg stjålet fra en YouTube-video, og bare tenkt, ja, this is me. Men det kan også hende at noen av dere også kan relatere til disse tingene som jeg skal si. Tror det eller nei, jeg er faktisk 27 år gammel. I know, jeg tar meg godt ut. Det var faktisk en i forrige video som trodde jeg var 20. Og jeg vet ikke om jeg tror deg, men thank you. Jeg ble 27 den 20. november, så jeg har akkurat blitt 27 da. Det er ikke noe sånn at jeg snart er 28, for da er jeg liksom enda eldre. Og jeg har jobbet i barnehage i 3 år. 2 av årene så var jeg lærling på Gol, hvor jeg er fra. Så ikke nok med at jeg kan relatere til disse tingene selv. Jeg har også sett dem som voksen, og at barn har gjort dette her. Jeg elsker barn, jeg synes de er dritsøte. Jeg pleier å kalle dem for little alcoholics. De er som små alkoholikere, som ikke tenker som, eller tenker realistisk i det hele tatt. Og de driter i følelsene dine. Ser du stygg ut en dag, så sier de det til deg. Anyways, i denne videoen her så kommer jeg til å ta opp 15 ganske rare greier som barn gjør. Kanskje ikke nødvendigvis bare barn, fordi jeg har jo på en måte tatt igjen litt av det her i en voksen alder. Men uansett, dette her er 15 ting barn gjør som er rart. Litt rart, eller det er jo rart. Er det noe som irriterer voksne veldig mye? Så mye at du har så lyst til å bare kaste den ungen utenpå. Kaste han i do! Så er det når barn spør hvorfor hele tiden. Jeg har vondt i magen. Hvorfor? Sikkert fordi at jeg har spist noe som jeg ikke tålte. Hvorfor? Fordi det var godt. Hvorfor? Altså, det er ikke sant? Det tar aldri stopp. Nei, jeg purte far din når jeg er gravid. Hvorfor? Ikke sant? It never ends. Men barn er jo nysgjerrige. Det er jo det som er så fint med barn, at de er nysgjerrige. De lærer av at de er nysgjerrige. Men man blir jo litt gæren. Er det noe jeg gjorde mye som kid, så var det å blande brus. All slags brus, og det var spesielt gøy å gå på McDonald's og restauranter og sånn, hvor det var dispenserbrus, for da kunne du liksom drikk, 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 ikke sant? Og blande, wow! Og jeg gjorde ikke dette kanskje spesielt fordi at jeg syntes smaken var så god. Det var vel mer fordi at alle andre barn gjorde det, og jeg syntes det så spennende ut å se hva slags farger man fikk, og så var det om å gjøre å få den beste smaken. Så selve prosessen var veldig gøy, og det var derfor jeg gjorde det. Men dette er veldig vanlig blant unger, og jeg vet at unger fremdeles gjør det. Da jeg hadde bursdag, for eksempel, så var det sånn, kan du sende Fantaen, kan du sende Colaen, kan du sende Spriten, kan du sende, ikke sant? Og blande alt sammen oppi. Og så måtte vi alltid smake på hverandres, som om de hadde en eller annen hemmelig lomme med et kjøleskap med annen brus, hvor de fikk en helt annen smak, I don't know. Og så slang vi jo selvfølgelig oppi et par sugerør, og det var om å gjøre for mest bobler, størst bobler. Det kan egentlig ta meg selv å gjøre noen ganger, hvis jeg sitter og tenker. Kan jeg sitte og blåse. Veldig rart. Gjør dere dette selv? Har dere noen søsken som gjør dette? Gjerne skriv i kommentarfeltet om du har en lillesøster eller en lillebror som gjør noe fucka greier som ikke jeg nevner i denne videoen her. Skriv i kommentarfeltet, det kan bli veldig gøy å lese. Var det noe jeg gjorde mye av som kid, så var det å spise chips, ringchips, på fingrene. Det var liksom følelsen av å kjenne at noe liksom var trangt på fingeren. Sikkert litt som å pule for gutta, det er deilig når det blir trangt. Og så var det den med at du skulle dra den av. Jeg kan fremdeles kjenne på følelsen av hvordan det føles, og jeg har veldig lyst til å spise ringchips. Så får jeg en sånn pose, så kan det fint hende at jeg setter meg ned og recreater dette her. De spiser snør. De spiser snør! Snør! De drar snør fra nesa ut, og den der elastiske gummifølelsen, som de bare sleiker i seg sånn, det er candy. Hvorfor spiser vi snør? Oi, nabo.
Jeg har noen naboer som sikkert lurer på hva er det hun driver med? Hvorfor skriker hun ut? Hvorfor spiser vi smør? Det er rart å gjøre når du er midt i 20-årene. Åh, jeg er så svett på magen. Dansingen er faen ikke bra for meg, altså. Det ekleste, det de her ungene som har sånn limegrønn snørfarge, eller sånn. Den er så intens, den her grønnfargen. Åh, jeg er helt sikker på at hvis man hadde dratt ut den snørklumpen og festet det på et grønt eple og bare smudget det inn, så hadde du ikke sett forskjell. Du hadde ikke sett hva som hadde vært snør og hva som hadde vært eple. Ew! You're sick! Seek some help! Jeg vil ikke si at jeg var et dumt barn. Veldig smart var jeg heller ikke, men jeg sleiket på gatelyktene mer enn en gang. Du vet når du på en måte gjør noe som gjør veldig vondt, så gjør du ikke det igjen. Da vet du jo hva slags smerte du får. Så hvorfor måtte jeg gå og sleike på disse gatelyktene? Hva er det med disse gatelyktene som tiltrekker seg barnetunger? Det er så utrolig rart! Jeg husker i hvert fall at en av gangene, det må jo ha vært gang nummer to, jeg gjorde dette flere enn to ganger også, det var liksom en følelse av kapp, at man hadde en kappløp med tiden, sånn, og hvis du går kjempefort, så går det jo sikkert bra, da fester ikke tunga seg, så var det sånn, og så ble det jo sittende uansett. Hvis den bare traff tuppen av tunga, og du bare dro sånn her, så var det såpass tynt at du reiva, ikke sant, da var det enkelt å rive, og så blødde det jo. Så var det sånn her, når du gikk gjennom barneskolen, så du alltid masse sånne blodflekker på. Barn har så rar hjerne, eller de har egentlig en ganske sunn hjerne. De er jo nysgjerrige på alle ting, og de tenker ikke alltid konsekvenser, eller de tenker aldri konsekvenser. Det er nesten bedre å være barn enn å være voksen og gå rundt og være redd for alt. Ikke det at jeg hadde, hvis jeg ikke hadde visst at tunga mi hadde blitt sittende fast på en gatelykt, så hadde jeg ikke uansett gått bort i en alder av 27 og bare lurer på hvordan det føles. Det er, ja. Å spise snø, det var også noe jeg gjorde masse som barn. Og jeg kan gjøre enda. Nå for eksempel så skal jeg jo til Gol i juleferien og julaften. Jeg skal teste meg om et par dager for korona og være i hjemmekarantene frem til jeg drar. Jeg blir hentet i Oslo, det er safe, safe, safe. Men kjenner jeg til Olav Rett, som er min fosterfar, eller min gamle fosterfar. Jeg er fremdeles en del av familien der. Han er veldig glad i friluft, det er ikke jeg. Så noen ganger så er jo jeg med på fjellet, ufrivillig så klart. Drar jo aldri med dit eller kommer om forslag om å dra på fjellet. Det er ikke meg. Men da kan det hende at vi går og går og går og går, og så blir jeg tørst. Og da er det litt snø, det hjelper, det er ekkelt. Men når du er på fjellet liksom, så er det, det er ikke eksos og alt det greiene der som kommer fra bilen og sånt, ikke sant? Og det er ren snø, og du tar jo bare øverste lag. Selvfølgelig, altså, det er jo bare regn, det er bare vann, det er jo. Men hvis du går i Oslo sentrum, så gjør jo ikke du det, så klart. Eller hvilket som helst sentrum, egentlig. Det er skittent, og det er ekkelt. Selv om det ser hvitt ut, så kan det være bakterier. Så jeg gjør jo ikke dette her når jeg er i byen. Men hvis jeg er på Gol, på fjellet, så kan det hende. Og det smaker jo ingenting, men det er så deilig. Det er som en kald bomull som smelter på tunga di. Det er jo hella digg. Så jeg skjønner jo hvorfor barn gjør det, da. Er det noe jeg har lagt merke til, som jeg kom på da jeg så det, da jeg jobbet i barnehage, det var at barna har en sånn greie for å lukte på mynter. Og det gjorde jeg også. Av en eller annen grunn så lukta jeg på 20-kroninger, 5-kroninger. 20-kroningene hadde mest sånn aluminiumsmetalllukt. 5-kroningen ikke så mye. 10-kroningen ikke heller så mye. Men 20-kroningen, den hadde mye lukt, husker jeg. Men det var bare en sånn rar obsesjon med å lukte på mynt. Det var veldig rart. Da jeg var litt eldre, om det var barneskolen, det må ha vært barneskolen, jeg håper virkelig det var barneskolen. Men da gikk det en trend hvor du skulle være opp ned i sofaen, så skulle du dekke til ansiktet ditt, herfra opp, og være opp ned, jeg skal slenge ned et bilde snart, hvor du tegnet på deg selv, opp ned, så det så ut som, ja, sånn her så det ut. Og jeg kunne gjøre dette her i timesvis, jeg synes det var så gøy, men det er jo ikke så gøy. Og så måtte vi jo filme det da, så klart. Og så tok vi lure, og vi tok håret vårt, og gjorde det sånn her, sånn at vi fikk hår. Er det noen flere som gjorde sånn? Gulvet er lava. Dette er jo en lek som har kommet tilbake nå i det siste. Gulvet er lava, det var noe av det morsomste jeg syntes som barn, og da jeg jobbet i barnehage også, kom med forslag om gulvet er lava, og alle ungene, wow! Jeg synes det er fint, jeg synes det er litt rart konsept. Og det ble jo veldig mye rot, og det var jo, ikke sant, men som kid så var det jo sånn, ja, nå går jeg, jeg er ferdig. Måtte de voksne bare, men faen. Men gulvet er lava, det var kjempegøy, og du fikk bruke kreativiteten din, og du fikk opp energinivået, og adrenalin bare. Husker dere disse? Jeg fikk aldri til å tegne disse S-ene her, men så hadde vi en jente i klassen min som het Stine. Hun var veldig flink til å tegne, hun var venstrehendt, husker jeg, og så sa jeg, vet du hva?
Det fordi du venstrehendt at du klarer å tegne disse S-ene. Jeg har aldri vært særlig begavet når det kommer til tegning og sånt. Det så vidt jeg klarer å tegne en strek, jeg bare sier det. Og disse S-ene her, de fikk jeg aldri til. Men av en eller annen grunn så var de superpopulære å sitte og tegne på i notisblokka i timene når du kjedet og sånt. Eller hvis du satt på toget eller bussen eller whatever og sitte og tegne, og det var masse sånne S-er, og jeg hadde bare på penalen mitt masse forsøk på disse S-ene, og det så helt teit ut. Men det her vet jeg treffer mange av dere. Er det også noe som jeg elsket å gjøre som barn, og som jeg vet det er flere barn som gjør, men som ikke henger helt på greit? Det var å bite på Barbie-dokkene sine, og spesielt på føttene. Alle Barbie-dokkene mine hadde tyggemerker på føttene, og jeg skjønner ikke hvorfor nå, som voksen, hvorfor det var så deilig. Jeg husker som barn hvorfor jeg syntes det var deilig. Det var så gummi, det var hard gummi, og når du beit så gikk foten opp i ganen, og det var liksom så mye gode følelser inni munnen. Jo! Og så går du rundt og kledder på de beina, og så har du på de klær som har vært skittne, og så spiser du det, og så blablabla. En annen greie som jeg elsket å gjøre som barn, det var disse her spågreiene. Hvilken farge er rød, eller blå, eller gul, eller grønn? Og så skulle du spå det. Og så var det du selv som valgte 8 ord var det kanskje. At det er rik, fattig, blond, brunette. Altså det var liksom sånne ting. Og så var det sånn, ja, hvordan kommer kjærlighetslivet ditt til å gå, for eksempel? Og så, ah, brunette. Åh, du kommer til å finne en brunette, ikke sant? Og så trodde man så utrolig mye på det, og det synes jeg rart. Men nå har de jo på en måte formet seg litt. Jeg fikk jo blant annet tarotkort til bursdagen min, noe jeg synes er kjempegøy. Jeg elsker sånne der ting. Men jeg vet at det er ganske mange barn liker jo det å gå rundt og liksom ha kontrollen over noe, liksom. Ja. Er det noe som er fristende for et barn, og som er fristende litt i en voksen alder også, det er å spise kakedeig. Men hvorfor? Er det fordi vi sier nei til barna at ikke de skal gjøre det fordi da får du vondt i magen? Men hvorfor får man vondt i magen? Jeg har faktisk funnet ut av hvorfor man får vondt i magen. I mange kakedeier så er det jo for eksempel gjær. Det at det gjærer i magen, det er ikke så særlig bra. Men jeg har også hørt at man kan få salmonella av rå egg. Og rå egg er det jo i alle kakedeier, så å si. Men en ny ting som jeg lærte er at mel, det blir laget og det står åpent og tar til seg masse, masse bakterier. Og hvis ikke dette blir stekt eller kokt eller whatever før du skal spise det, så har du masse bakterier inni magen. Så ja, jo mer kakedeig du spiser, jo større sjanse er det for at du får vondt i magen. Men hvem kid tenker det? Men kakedeig er så utrolig godt. Men hvorfor er det så jævla godt med deig? Jeg skjønner ikke. Og det her med å slikke av bollen, etter man har laget brownies eller sjokoladekaka, eller av slikkepotten. Beste jeg visste det er med mamma bare, nå kan du komme og slikke bollen nå. Det ble helt gæren. Men det er jo digg. Det er jo ikke en hemmelighet at barn er glad i søtsaker. Og de er ikke bare små alkoholikere heller, de er noen små godtetyver også. I de aller fleste hjem så har en familie et skap hvor det er litt godis, og det vet ungen om, for å si det sånn. Det er ikke noe sånn, jeg setter det på øverste hylle. Vil barna ha godteri, så får de takene. Jeg husker, mamma hadde alltid en melkerull i kjøleskapet. Sikkert derfor jeg er så veldig glad i melkesjokolade fra kjøleskapet i voksen alder. Også i fryseren. Elsker at de er så harde å tygge på. Men problemet med at de lå i kjøleskapet, det var jo at når mamma satt i stua, så hørte hun meg jo hver gang jeg åpnet kjøleskapet. Men en dag, så hosta jeg, og jeg trodde jeg var så smart. Som om hun ikke forsto det. Dum, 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 dum. Men godteri smaker bedre når du stjeler det. Siste ting som jeg har kommet på er barn lukter på ting. Ikke bare på mynter, men også på tusjer. Jeg lukta masse på tusjer, og jeg husker så godt at det var en gang det kom tusjer, eller om det var fargestifter, jeg husker ikke helt, som de hadde satt lukt på, eller smak på, eller hva fader det var. Og jeg husker alle barna fikk helt ble kjempehysteri i BR, leker. Men hva var greia? Hva var greia med å lukte på tusj? Og jeg husker det var en gang det kom på nyhetene, mamma freaka ut. Og det var at barn hadde begynt å spise disse tegnestiftene, og det viste seg at det var giftige stoffer i det. Sånn er det jo ikke nå i ting som blir solgt til barn, men det var det i disse her da jeg var liten. Så jeg husker produsenten hadde tatt inn alle tusjer og bestilt tilbake, og det var ikke måte på. Ja, dere, det var 15 ting som barn gjør som er kjemperart. Har dere noen småsøsken som gjør det her? Har dere gjort noe av det her selv? Eller er det noe annet dere gjorde? Gjerne kommenter det i kommentarfeltet. Jeg synes det er kjempegøy. Barn er noen fantastiske skapninger, men også noen utrolig irriterende noen. Men de er vår fremtid. Vi må ta vare på dem.
De er gull verdt alle sammen. Og yes dere, men det var i hvert fall videoen. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den et tommel opp. Husk å abonner på kanalen min. Vi er så nærme 100 000. Åh, det har vært så gøy å nå 100 000. Oh yes. Oh yes. Woo! Barbara. Okay. Great. I love you guys. Ha det.